Come on. Hold on, man. Hi. Hi. Det som har skjedd at en plattform har gått ned. Vi skal lete etter mennesker. Ja, det har altså vært en dramatisk utvikling de siste to dagene. Som større enn de har sett noen gang tidligere. Hva skjedde med pappa? Hvor er vi?